Er det noen andre? Ja. Hvorfor? Bro vil ha penis i seg. What the hell? Ha bomba og plant i din ego. Ha bomba med plant. Han kommer til å komme. Han kommer til å bare komme til deg. Han er inne igjen. City! Bro er åpen fra sånn tre angles. Ikke pika han inn. Bare play time, bare play der. Bro! Ok, jeg ble størt. Jeg ble størt.